게임 나오죠? 쓰레기 게임 쇼. 40-15.
football team. Jag tror att vi kan få över. Ja, det är grejen. Fantastiskt.
Veldig bra! Da vil vi takke for at vi har fått en stor for Norge. Vi skal tilbake til det skapet for denne kampen. Vi skal være cirka 30 minutter. Og så kommer vi også tilbake til hvem som spiller La Spenningen i Guffen.